For tredje år på rad så utfører vi lystester på vintertestbilene våre. I år så har vi med oss et knippe med splitter nye biler. Facelifta Tesla Model 3, Volkswagen ID.7, Hyundai Kona, Nio EL6, Peugeot E308 og BMW i5 M60. Som alle vet, så er lys kjempeviktig for sikkerheten og ikke minst for komforten, særlig når man blir litt eldre. Vi tester nærlys, fjernlys, hvordan de masker ut andre biler, om de i det hele tatt gjør det. For her er det en flora av forskjellige lyssystemer og hvor avanserte de er. Det eneste de har til felles egentlig er at alle er LED. BMW i5 er den dyreste bilen i testen, men også de som har de beste lysene. Den masker all trafikk foran seg utrolig tett, og du føler at du har fullt lys hele tiden. Sprer godt både i høyde og bredde. Eneste vi savner er enda mer fjernlys. Man får jo aldri nok av det. Og særlig nå etter at BMW slutta med laserlysene sine. På skjemaet så kan det se ut som BMW har ikke så veldig bra lys, men det skyldes rett og slett at lysene er intelligente, så de gir ikke maks lys verken på fjernlys eller nærlys når bilen står stille. Det gjelder for øvrig flere av bilene i testen. Hyundai Kona fås med to forskjellige frontlykter. Du må på utstyrsnivå eksklusiv for å få tilgang til LED-projeksjonslys som vi har i testen her. Det er fortsatt ikke noe avanserte lykter, men rett og slett nær- og fjernlys. Ikke noe utmasking her. Dessverre så er jo Hyundai ikke veldig kjent for å ha veldig gode lys, og det gjelder også her. Du ser klart på testen at lysbildet til nærlyset og fjernlyset er dårligst av samtlige, og det føler vi også når vi er ute på veien. De lyser rett og slett litt kort. EL6 har også avanserte lys. De er separert litt lenger nede på fronten og bruker LiDAR-sensoren for å maskere ut all trafikk foran seg. Er ikke veldig imponerende. De lyser helt ok. Vi savner fortsatt litt lysstyrke. På skjema som viser bilene mellom hverandre så gjør den det heller ikke bra, men det skyldes i likhet med BMW at forskjellige kjøreprogrammer gjør at den lyser bare 50 meter på nærlysene når den står stille, men faktisk opp til 90 meter over 110 km i timen. Peugeot E308 er den billigste bilen i testen. Den faktisk får intelligente frontlykter med LED Matrix-funksjon som masker ut all trafikk foran seg. Heller ikke disse viser bilen rettferdighet på banetestbildene. Kjeglelengden varierer fra 220 til 400 meter, avhengig av hastighet på denne bilen også. Bilen kjører faktisk fire forskjellige programmer, selv om det er en billig bil. Bytrafikk, landevei, tåke og motorvei. Vi skulle ønske at fjernlysene var aktive under 40 km i timen også, men vi opplever lysene som gode. Vi savner noe mer høyde på lyskjegla. Tesla Model 3 har akkurat kommet i en ny versjon med helt nye frontlykter, og da var det nok kanskje mange som hadde håpet på at de endelig også skulle komme med LED Matrix, altså lys som masker ut trafikken foran. Det gjør de ikke på denne generasjonen heller. Her er det bare vanlig fjern- og nærlys. Vi skulle kanskje ønske at det hadde blitt bedre enn forrige generasjon. Det har de ikke nevneverdig. De blender riktignok opp litt raskere fra nær til fjernlys enn de gamle. Spredning og høyde er omtrent som før. Volkswagen ID.7 gir deg LED Matrix hovedlykter som standardutstyr. De masker ut trafikken foran og kan tilsynelatende virke litt svake og treige, men det skyldes at de veksler mellom nær- og fjernlys nesten umerkelig når du ikke kjører den helautomatisk. Under helautomatisk kjøring så har du fjernlys hele tiden, men også her har den ingen direkte lyskjegle, men feider ut
fra der det lyser og masker ut. Jeg føler aldri jeg har knallbra lys, slik som konsernsøster Skoda Enyaq ga oss under lystesten for 2 år siden, men alt i alt lyser den godt til siden og har ganske høy kjegle. På banen viser den samme sak noe svakere lys og plasserer seg midt i feltet blant de 7 bilene. Xpeng G9 er en veldig godt utstyrt bil, men avanserte lys har den ikke. Her er det snakk om vanlig nær- og fjernlys, og som du kan se på bildene fra banen, så ser du at det er den bilen her som lyser best. Det er kanskje ikke helt rettferdig, siden de andre intelligente lysene ikke gir maks når bilen står stille. Men de lyser bra med både høyde og spredning, men det tar et par sekunder før den går opp på fjernlys etter at motgående biler har passert. Det som kanskje er verre er at fjernlysene nesten aldri aktiveres. Gatelys eller andre lyskilder i nærheten, så er det veldig sjelden at fjernlysene aktiveres. Om ikke det var nok, så er det faktisk en god del biler i møte som blinker på oss, selv når vi kjører på nærlys, og det til tross for at vi vet at lysene står på automatisk høyde. Håper vi klarte å opplyse deg, og at du gjør de riktige valgene for deg. Husk å se resten av testene fra alle vinterøvelsene vi har gjort i år, og gjerne fra årene før også. Følg oss på elbil.no, på YouTube, og lik og abonner på alt vi har.